fortelle noe om det som opplever du er sant og rett. Det som kunne frigjøre Norge. Det var det han fortalte. Og så var han veldig lidenskapelig. Husk på det at han var gjennommusikalsk og veldig kjeldsår. Så alt han skriver der er musikk. Ikke bare Haugthuset, men sky i fred. I alt han skriver er musikk. Det lærte han av naturen. Og han er jo rasende morsom. Hvis jeg skulle lese, for eksempel, den skrev om forhold til kvinnfolk. Jeg skal lese en bok, en novelle som heter Ungdom. Den skrev om bakgrunnen av et forhold han hadde med på lærerskolen i Holt. Han skriver så rått og sensuelt og nært at det kunne være klippet ut av dagens virkelighet. Men han sier det, jeg skal finne sanning om det så skal koste meg livet. Han prøvde å finne frem til sanning i alt han tatt ut før seg. Han var så rå og skarp og skar gjennom alt. Og derfor hyllet jeg alltid med. Han var jo på mange måter satt han med henne, altså. Han var alltid med henne fordi han var en skarper som kjente. Han analyserte de fleste tingene og gjorde det med sånn intensitet og styrke at du fikk respekt for. Han skriver om foreldres seksualitet. Hvem gjorde det? Hvem tørte å gjøre det? Ingen. Og egentlig var han veldig blyg og forsiktig. Naturen er jo interessant for dette. Det er musikalske dimensjon. Og dobbeltheten, det er altså preget av Garborg. Og dobbelt er alt med gode. Du kan aldri stoble på han. Ja, du kunne stoble på han altså, men ikke sånn. Nei. Så det gjør på et vanlig menneske. Men dobbeltheten, den er interessant.